Velkommen til en veldig uvanlig videoblogg. Ja, det er faktisk første gangen jeg har prøvd på noe sånt. Jeg håper ikke det blir siste, for jeg liker egentlig å lage radioprogrammer, for dette er jo selv om det er bilder til, og ja, jeg skal ikke lese nyheter nå, jeg skal rett og slett bare sørge for at det ikke kommer noe mer lyder fra klokka mi på en time. VG fortalte litt om smittetallutvikling, men det skal vi ikke snakke om nå. Vi skal prøve å snakke om hyggelige ting. For et par dager siden så gjorde jeg en tabbe. Du vet, det er jo vanlig at når folk som driver med radio eller TV gjør tabber, så skylder de på teknisk feil. Jeg visste litt om det. Jeg fortalte hva Hugo Fermariello hadde sagt når han gjorde en tabbe. Han sier da at det vanlige er jo å skylde på teknisk feil, men jeg skal innrømme at det var jeg som trykte på feil knapp. Jeg skal prøve å gjøre det bedre. Den tabben jeg gjorde, svært ofte når det gjelder YouTube. YouTube er jo et sånn sted som er veldig vanskelig å vite hva som skjer hvis du bruker musikk som er copyright beskyttet. En del artister de synes det er helt ok, for det øker deres omsetning, bare det å bli hørt. Og en del artister synes ikke at det er ok. Og i går, som jeg sier, jeg fikk jo en veldig sånn sjokk når jeg fikk blokkering på min første engelsk blogg. Men det var tydeligvis en tabbe. For noen timer senere så får jeg jo beskjed om at ja, nå kan han ses over hele verden. Det eneste jeg gjorde var å forandre titlen sånn at det ikke står Pink Floyd i titlen. Ellers er hele albumet The Final Cut med i gårsdagens engelske blogg, som jeg må si at jeg sterkt vurderer om jeg skal slette, for jeg synes det ble så flaut det hele. Men jeg har nå til og med et par blogger på spansk, som jeg også skjems av, men spanjolene de skriver nå i kommentaren at de synes det ikke er så verst. Altså, det hjelper ikke, for jeg synes ikke det er godt. Og jeg synes heller ikke at det dere skal få se noe sånn billedmessig er noe særlig godt. Men det kan jo være greit å se bildene likevel da. Kan si at hadde jeg hatt voldsomt mange seere, så hadde jeg brukt litt mer enn, nå har jeg vel brukt på det dere skal se nå, skal vi si en halv time alt i alt. Skal vi si at jeg har brukt en 4-5 timer på det, så hadde jeg jo fått noe som hadde past til billedskjermen, og sett mye bedre ut, og vært bedre synkronisert, og det hele. Dette her er sånn venstrehåndsarbeid. Men det var en avsporing. Nei, den tabben jeg gjorde, det var jo at jeg skulle teste hvorvidt sangen Sangre Española ble blokkert noe sted i verden. Og det ble han fire steder. Han ble blokkert i Nord-Korea, i Iran, på Kuba og i Syria. De landene ble han blokkert. Det driter jeg i. Jeg lager ikke videoblogger for noen av de landene. Så jeg brukte Sangre Española. Men måtte foreta en testopplasting først. Og de skal jeg alltid gjøre sånn en liste, sånn at ingen ser de. Men av en eller annen grunn så har jeg trykt på feil knapp. Jeg skal ikke skylde på teknisk feil. Jeg trykte på feil knapp, sånn at den ble offentlig. Og så var det en dame jeg liker veldig, veldig godt, bosatt på Finnøy, som skrev en kommentar at det var en sånn fantastisk melodi. Hvilket det er. Og så hadde hun googlet og prøvd å finne teksten. Jeg finner ikke noe av det hun skriver, at hun fant ut at teksten handler om. Fordi at det hørtes ut som bare død og elendighet. En Sangre Española er jo typisk flamenco. Eller typisk, sånn musikalsk er vel ikke helt typisk. Altså flamenco pleier å være mye mer sånn hylende og skrikende og sånn.
de skriker ut sin smerte om livet, og flamenco er per definisjon like negative i innhold som country- og westernmusikk er. Og ja, til og med moderne country- og westernmusikk, såkalt trucking country, er jo gjennomsyret av negativitet, som 200 mil igjen å kjøre, og hjulene ruller videre mot sør. Og heiker du med han, så får du høre en sang om en trailersjåfør, for eksempel. Sorry med for min litt rustende sangstemme. Jeg har ikke sunget på karaoke siden før. Før koronakrisen startet i Sevilla for siste gangen jeg sang karaoke, og da tror jeg det hørtes som noenlunde ok ut, men du vet, til og med de der profesjonelle artistene, de synger litt hver dag og holder stemmen med velike. Jeg har ikke sunget noen sang siden, ja, la meg se, 12. mars var jeg vel faktisk på kvelden. Jeg tror det var siste kvelden de hadde åpnet, og jeg gikk ifra til 13. Da stengte de for. Selv om de ikke ble pålagt å stenge, det var jo først den 15. de måtte stenge, så var det vel ikke en eneste bar og restaurant som ikke stengte straks statsminister Sanchez hadde vært på talerstolen den dagen. Så der er skrevet flamenco-musikk om korona. Sånn hyling og skriking. Så jeg har ikke lyst til å spille det for dere. Marielle Cooper lagde vel en som jeg har spilt, som vel ikke akkurat er typisk flamenco. Ikke engang flamenco-skild, men den handler om korona. Den skal vi ikke ha med nå, for vi skal holde oss til tema flamenco. Du kan si altså de som virkelig liker sånn hylende og skrikende og skikkelig sutrete flamenco, de anerkjenner vel egentlig ikke deg å spille noe som flamenco i det hele tatt. Men selv så kaller han seg for flamenco-artist. Sangre Española, den er etter min mening en helt fantastisk melodi. Det beskriver hvordan det føles å være sigøyner i Spania. De har jo ikke alltid hatt et lett liv. Det har blitt litt lettere nå. Jeg kjenner svært mange sigøyner, og de er veldig ok, de aller fleste. Men det er jo noen kriminelle elementer der også. Og som en av sigøynervennene mine, Paco, så de som er kriminelle, de er så kriminelle at det er mer enn nok for alle oss andre det sammen. De gir oss rett og slett et dårlig rykte. Men så kommer jo disse muslimene. Og nå har de tatt over rollen som de som spanjolene ser ned på. Eller på en måte glemt at de egentlig også ser ned på sigøynerne. Så sigøynerne har fått et bedre liv på grunn av at muslimene har blitt enda mindre populære enn de. Merkelig hvordan verden er. Ja, jeg har forsøkt å oversette, ikke ord for ord, og heller ikke så veldig poetisk, men innholdet i starten på Sangre Española. Og resten så får dere høre med originalartisten, og så får dere sånn spesielt mix som jeg har lagt. Og det har dessverre blitt noe sånn som 1-260, eller noe i den retningen, altså helt feil format. Skulle vel brukt 20 minutter, 30 minutter ekstra, men det får bare være, det får bare være. Nei, nå skal jeg forklare begynnelsen på Sangre Española, altså for vi snakker seg etter hvert, sånn etter dere har hørt den, ja, nesten 3 ganger. Når du ikke er her, går alt galt.
Når du ikke her, da føler jeg meg verdiløs. Når du her, føler jeg meg fri. Når du her, er det lett å være en bølge i havet. Jeg har lidenskap som en sigøyner. Jeg føler meg at jeg har spansk blod i årene. Jeg føler meg helt spansk. Men det bare når jeg alene sammen med deg. Selv om jeg sigøyner, så føler jeg meg helt spansk. Men nesten alle andre, de låser seg inne, de trekker seg tilbake i sitt eget sneglehus. Når du ikke her, da bare har jeg lyst til å grine hele veien. Når du ikke her, da bare føler jeg smerte. Og hjertet mitt, det akkurat som det skulle vært tyngt ned av tunge kjettinger, lenker. Men når du her, da vet jeg ikke engang hvordan jeg skal være trist. Når du her, da er det akkurat som noen fjerner disse lenkene, og jeg føler frihet. Når jeg bare er sammen med deg, da har jeg, skal vi si, sigønsk lidenskap. Men jeg føler meg jo helt spansk. Men det er bare sammen med deg, bare sammen med deg, at ikke resten av verden, de rett og slett stenger meg ute. De lukker seg inne i et hardt snegleskall, akkurat som i en svær konkylie. Cuando no estás, pierdo el compás. Siento los celos que arañan mi pecho. Cuando no estás, quiero llorar. Y sé que este amor ya no tiene remedio. Pasión gitana y sangre española. Cuando estoy contigo a solas. Pasión gitana y sangre española. Y el mundo en una caracola. Thank you.
Pierdo el compás, siento lo feo, gana mi pecho cuando no estás. Quiero llorar, y sé que este amor ya no tiene remedio. Pasión gitana y sangre española, cuando estoy contigo a solas. Pasión gitana y sangre española, que el mundo no es una caracola. Ja, det var en kjekke dame det, hun siste der som sang Spaniola. Hun er fullblods sigøyner og er egentlig stolt over det. Hun er jo en av de som har fortalt litt om livet tidligere. Paco også har jo gjort det. Men de har blitt nok så aksepterte i det spanske samfunnet etter hvert. Ja, det der med å like flamenco. Spør du meg om jeg liker flamenco, så er vel... Jeg sier vel egentlig nei. Jeg gjør ikke det. Og det er det svært for spanjoler som gjør heller lengre. Sånn hyling og skriking, flamenco med dansing og sånt, det forekommer jo som sånne... med tradisjonelle danser på spesielle forestillinger når byfesten her i Mérida. Det er noen flamenco-skoler som holder det. Man sier tradisjonen med like, men det er svært liten grad av forestillinger. De bruker jo flamencoen delvis under karnevalsprosesjonene. Og noe flamenco-parodi som heter Chiringota. Men det er en lang historie. Det kan vi jo lage et program om, eller en blogg om, en gang med en senere anledning. Men da skulle det definitivt vært mulig å få tekstet det for å høre Chiringota-sanger på spansk, hvis du ikke forstår hva de synger om. Det er jo ikke så lett, da. Og det er mye som ikke er lett, for flamenco er jo størst i, spesielt i Andalusia. Og det var stort her i Estremadura også. Typisk sånn fattige strøk hvor ja, folk klager ved livet sitt til stadighet. Men jeg har jo gått lei av det da. Så det er utviklet noe som heter flamenco sjel. Og den lyder jo litt, skal vi si, mer moderne. Det er en slags fusion. Så det er ikke ren flamenco. Vi skal høre noen som kommer fra Malaga, er det ikke det? Jo, jeg tror det er Malaga. Det er i hvert fall en Lucia, så de synger jo sånn andalus-dialekt. Så selv om du forstår spansk, så er det ikke sikkert at du forstår helt hva de synger. Den er faktisk ganske positiv, den sangen, og jeg snakket nettopp med Knut om det. Han synes at det var overraskende at det... Jeg hadde den på listen over en av de beste sangene jeg vet om. Det har jeg, og det er vel kanskje det at teksten er så positiv, han er så utypisk flamenco som han kan bli. Nei, du skal ikke slepe på gamle minner og vonde følelser. Men jeg har tekstet det. Rekt nok ikke veldig poetisk. Så kritiser gjerne min poesi. Men som sagt, det er hastverksarbeid. Hadde jeg hatt 10.000 seere, hadde jeg hatt 1.000 seere, så skulle jeg sagt det brukt mye, mye lengre tid på det. Men rett og slett hadde jeg jo ikke hatt tid å lage en blogg oftere enn kanskje hver 14. dag, for da måtte jeg jo brukt en sånn stor stasjonære maskin og så det hjemme og vurdert og hørt kraftig lyd og... stort bilde og vurdert, sånn som ikke går an å gjøre på en iPhone. Nei, dere får nå altså Shambao. Registrat 2.
Thank you.
Carlos Jambao og Fiesta 2. Det er ifra, ja, om det var deres første eller andre album. Det var vel deres første. Men både deres første og andre album er veldig bra. De er positive, begge to. Og er resultat av mange års smerte. Også litt fusion, så de har skrevet positive tekster. Etter deres album nummer to, så skjedde det et selvmord. Så gjør at album nummer tre dessverre ikke holder samme positive nivå. Bortsett fra tittelmelodien som heter på norsk Våte papirer, så vil jeg advare mot Jambaos tredje album. Det er ikke noe å bli godt til å høre. Jeg kan jo forstå det etter et selvmord. Jeg vet hvordan det føles, og jeg vet at jeg nå utløser dårlige følelser hos noen av de som ser bloggen. Dessverre, men det går ikke an å snakke om Jambao og ikke fortelle at det er han som skrev alle tekstene begikk selvmord. Noe som de 10 grader, som sagt, det tredje albumet er preget av, og de slutter etter det. De har ikke prøvd seg på noe mer. Det er ikke flere turnéer en gang. Nei, det ble rett og slett bare trist det hele. Og det stemmer jo for så vidt godt overens med flamenco sin grunntanke. Trist det skulle enda sånn. Ja, det er mange som har skrevet triste musikk. Er det noen av dere som husker Vera Lund? Hun som snakket om hvordan vi skulle treffes igjen en vakker solskinnsfylte dag. Jeg lurer litt, Vera. Vera, hva skjedde egentlig med deg? Er det noen her på bloggen som føler det på samme måte som jeg gjør? Jeg har fått koronavirus. Vi sitter her i, tør nesten ikke gå ut. Delta-varianten sprer seg som, holdt på å si, varmt hvetebrød i tørt gress. Jeg tror ikke jeg gidder forandre det utsagnet. Som varmt hvetebrød i tørt gress. Så det er ganske sprøtt. Men jeg har alltid fått spørsmål om det også. Jeg skal love at i min neste blogg så skal jeg spille The Little Boy That Santa Claus Forgot. Helt i slutten. Det er en del av dere som har hørt den ganske svagt. De fleste har vel gjerne sett filmen The Wall. Du vet når hun går rundt og støvsuger. Der står det på en radio som ganske svagt spiller den sangen av Vera Lynn. Min neste videoblogg, den skal avsluttes med det. Nå vil jeg avslutte med noe som svært mange protesterer på at er flamenco i det hele tatt. Men artistene selv, de kaller seg selv for flamenco-artister, og ja, i hvert fall hovedpersonen kom fra Tarifa. Akkurat hvor de holder til, det har jeg faktisk ikke noen informasjoner om. Det er veldig lite informasjoner å finne om Los Reboritos, eller kanskje jeg skal uttale det på andalus, som de selv sier, Los Reboritos. Du vet, både i Andalusia, der dropper de alle S-ene i slutten av et år. Og her i Estremadura tar de det mye lengre ut her. Dropper de ikke bare alle S-ene i slutten av et ord, men setter, sånn at det baderos, det blir badero. Og CH, sånn som montanches, det blir montanche. Så. Og det er mye annet
Men jeg kunne jo lagt en egen blogg bare om språkvariasjoner, men det var sikkert ingen så interessert i den slags. Hvem i verden har tenkt å flytte til Estremadura? Det er jo, så jeg sa det, Knut, for spesielt interesserte. Men hvis du synes at, ja, det jeg har vist i bloggene mine ser interessant ut, så har det nå før koronaen vært et veldig, veldig bra sted å bo. Jeg håper det kommer til å forbli det når koronakrisen en gang er over, uansett hvor lang tid det tar. Nei, det er som å gå i krigen. En sånn, våren syntes kanskje grønn i fjor. Den var jo det, grønn og fin. Verde, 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 mayo. Verde, la primavera. Men så kom koronakrigen. Nei, vi slutter med den. Så får dere si hva dere synes om hele ideen med å lage sånne blogger om musikk. Vet du, jeg har en kanal som heter Radio Æ. Jeg kunne jo bare lagt det som et rent radioprogram. Ja, og så om det kommer tekster, så kan jo det være greit, men lage det sånn at det ikke er avhengig av eventuelle tekster, eller hvis jeg skulle få fatt i en musikkvideo som var lov å spille på YouTube. Det er jo noen som går an. Jeg har faktisk en hel del jeg har rettigheter på også, så det er ikke det. Men hvis noen synes at dette her med å lage musikk, omtale blogger, er en god idé, så skriv gjerne det i kommentarfeltet. For jeg liker jo å lage blogger, og som sagt, skulle du risikere å få litt seere, så kan du jo begynne å legge ned ganske mye arbeid i det. Nei, dere får ha en så god dag som dere kan. Vi skal holde oss hjemme, stort sett. Jeg tror ikke vi går på bar i dag, for jeg har nettopp sett de siste koronatallene, og de frister ikke til å gå på bar. Men vi prøver å slutte med noe som høres veldig positivt ut. Reburrito. De høres positive ut. Og jeg har selv plukket den teksten på andalus, så jeg har fremført den på karaoke på perfekt andalus. Og det er folk som sitter og hører på, de begynner å grine. De tenker tilbake på den der jævla borgerkrigen og Franco-tiden. Nei, her er Lo Reburrito. Son los soldaditos que se marchan para la guerra. Unos ríen, otros cantan y otros llevan mucha pena. Pero el más pequeño de todo, el que más pena. Le pregunta el capitán.
tierra. Ella sala recibido con lágrimas en la cara. Se ha librado de la guerra el hombre que más amaba. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det handler om folk som er blitt fratatt levebrødet sitt.